Hei, jeg heter Stine Brede Hopdal, og jeg playmaker for Gjør og Norge. På håndballbanen så en av de tingene jeg liker aller best, finter og duellspill. Og derfor skal jeg nå vise dere en av mine favoritter. Det som viktig å tenke på, det i hovedsak timing og temposkifter. Jeg synes også at det hjelper veldig mye å få med en bevegelse litt med overkroppen også, for å lure forsvarsspilleren en veien først. Man får med litt sånn her, og så skyver fart ut og rett på rommet etterpå.